Ok, så som dere kan se så har jeg allerede krøllet håret. Jeg har brukt de her road curlsene som jeg nå har nettopp sett det et år siden jeg prøvde for første gang. Jeg føler ikke det et år siden, men ok, we move on. Jeg gjorde det i natt. Vasket håret i går, gjorde det i natt. Så hvis du ikke har prøvd, altså det er jo uten varme, krøller uten varme behandling. Rett og slett, og det finnes jo ting som er laget for å krølle håret på den måten, men jeg bruker, i stedet for å kjøpe noe nytt, så bruker jeg bare bannet til morgenkoppen min. Så jeg har en video på det, som du kan se her. Det ser så rart ut når jeg ikke har ordnet meg resten. Så, nå skal vi gå og ordne brynene, og så skal vi sminke oss litt, sånn at vi føler oss litt fresh. Jeg sier vi, jeg skal gjøre det. Og jeg har egentlig, jeg har en kanskje-plan i dag, men det er med ho Silje, som jeg ser veldig ofte. Men altså, good for her at hun får se meg super fresh. Nå har jeg ikke sminket meg på noen dager. Jeg har vært hjemme, jeg har fri. Jeg har tenkt sånn, nå er det sunt at du kjeder deg litt, og at du er litt sånn, ja, for jeg ble litt overveldet i jula. Det merker jeg, jeg ble veldig sliten. Nå har jeg hatt noen dager på å bare og spille masse Sims, det har jeg gjort. Så la oss gå på badet og ordne the brows. Så her er brynene mine. Nå farget jeg de rett før jul, eller det var vel den dagen jeg får på juleferie. Så det kan hende det er litt farge igjen. Men de vokste veldig mye. Jeg har ikke nappet de, ikke klippet de, ingenting på kjempelenge. Men de er veldig sånn sparse noen plasser, og så er de veldig full noen plasser. Men jeg vil rett og slett bare, jeg skal ikke gjøre noe stor greie, men vi skal i hvert fall farge de og forme de litt. Og fjerne litt sånn småhår og sånt, de ser litt mer snatched ut. Dette er den før, men jeg bruker Effektosil. Jeg bruker fargen nummer 3. Så ja. Jeg har ikke linser, så jeg må bare ha på meg brillene for å se noe. Ok, brynene er ferdig. Sorry, det er sikkert veldig ekko her. Det er veldig tomt i rommet. Men we move on. Som sagt, jeg har ikke linsa på meg, så jeg ser ingenting. Men brynene, jeg tok de av, for hvis dere så Vlogmas 2021, så synes jeg brynene ble veldig mørk sist jeg gjorde det. Men det er fordi at denne Effektosilen, den funket så sykt fort i forhold til hva jeg er vant til. Nå tok jeg det bort litt tidligere. Det har skjuttet seg litt på huden, men det gjør det jo uansett. Jeg er ikke helt... Jeg er veldig sånn to humør når det kommer til sminke for tida. Der jeg vil se naturlig og glowy og liksom effortless ut. Men også at jeg vil liksom se snatched ut og litt sånn full Instagram-baddy. Ut. Ikke at jeg noensinne ser Instagram bedre ut, men vi kan vel å tro det i hvert fall. Og jeg føler nå, det er en stor hendelse i livet mitt nå. Der jeg har gått ifra at jeg tidligere vil se helt matt ut hele tiden. Der jeg hater alt av glød, jeg føler jeg ser oljet ut hele tiden. Der jeg nå vil ha that glow. Jeg vil ikke se helt matt og dø ut. Jeg husker vi var på et kurs med den store mogulen, Jan Thomas, der han sa at han ikke skjønte det her matt. Og det her var jo i typ sånn 2018, tror jeg. Og det var på den tiden der alt skulle være matt. Altså, negler, lepper, øyne, hud, alt. Der han sa sånn, eneste huden som er ordentlig matt, det er død hud. Så, og på den tiden så var jeg sånn, nei. Mens nå er jeg sånn enig. Når jeg ser skikkelig matt hud, sånn matt, sånn som jeg brukte å ha det, i 2018, så blir jeg helt sånn, det er ikke rart at huden min ble litt rar på den tiden der. Jeg har ikke tatt noe selvbrunning. Jeg tror ikke jeg trenger å si det en gang. Stating the obvious. Så det kommer til å bli en
bleik makeup. Det er snø og sol ute, så det er veldig lyst. Det første vi skal gjøre er å nappe brynene. Når man ser nær, så ser man hvor mye håret har overalt. Au! Herregud, det er lenge siden jeg har nappet brynene. Det er dritvondt. Jeg har begynt å høre en ny podcast som jeg hørte på nå i sted. Der drev de å snakke om de har blitt ghosta før. Når de, ja, både etter første date og liksom etter noen dater. Har sånn sett, jo, har blitt ghosta, men ofte så er det sånn. Noen ganger er det selvfølgelig sånn at de aldri har svaret igjen, og er bare ok, snakkes aldri. Og blitt supersvaret selvfølgelig. Mens andre ganger så har det vært sånn, de svarer, men aldri på, de tar aldri kontakt selv, og de bare svarer på mine meldinger og snaps. Så dere kan se forskjellen allerede bare ved de få. Så nå har jeg på en måte bare fjernet det som er under her. Men ja, jeg er jo selv veldig konfliktsky. Men hvis jeg har vært på date med noen, enten om det er en eller flere, så sier jeg ifra hvis jeg ikke viber det. Altså, hvis jeg merker at den andre personen er fremdeles med og interessert, så sier jeg hei, dette. Spesielt nå, altså jeg blir 30 om noen dager. Og spesielt i det siste året, til kanskje de to siste årene, så har jeg spesielt vært sånn hvis jeg ikke har viber det, at jeg sier ifra på en eller annen måte. I voksen alder, og skal drive og bare kutt folk ut sånn der. Jeg kan liksom skjønne det hvis man snakker på Tinder for eksempel, og bare det her blir ikke. Om man har snakket i en halv dag liksom, så kan man bare slette det, for da, ja. Men har man snakket litt, så må man si ifra. Sånn, bryn ferdig. Nå blinker batteriet mitt. Great. Jeg har det til, forhåpentligvis. Jeg har enda ikke helt bestemt meg hvordan jeg vil sminke meg. Men vi bare tar det så det kommer. Skal selvfølgelig bruke Revolution X Patricia Bright base, fordi vi vil at det skal sitte på og se bedre ut. Ok, vi begynner med en helt lys, som alltid, som base. De er ungene bråket, altså så sykt. Jeg kan ikke huske at det var så mye lyd utenfor skolen. Altså, jeg blir 30 om noen dager. Ok, jeg hadde et til batteri, men det var også det var uten strøm. Bra, jeg har et backup i hvert fall. Så jeg har spist litt, laget meg en til kopp med kaffe. Vi må ha litt. Sånn. Where were we? Jeg tror vi skal gå for ganske duse farger på skyggen, og så med øyenskygge, for jeg har ikke eyeliner akkurat nå, faktisk. Lag en liten line for å gjøre øynene litt større. Tror det er det vi skal gå for. Begynn med en veldig lys farge. Litt sånn peachy farge. Og så med en litt sånn, nesten sånn rosa farge. I hjørnet. Så med en skråkost tar jeg tar ikke svart. Jeg tror jeg tar en sånn mørke brun og linea helt inn til vipperota. Nå tar jeg ikke hele øyet, for jeg vil gjøre det litt mer sånn cat-eye-aktig. Så jeg tar det stoppet sånn litt over halve øyet, og lager en klikk. Så det er skyggen ferdig. Jeg gjør bare øynene helt ferdig. Så en av tingene jeg fikk i julegave som jeg hadde ønsket meg var vippetang. Der har du en ting som jeg trodde jeg ikke kom til å trenge. Da min ble ødelagt den forrige, så tenkte jeg, men jeg trenger ikke det, så jeg kjøper meg ikke en ny. Men jeg har virkelig savnet det. Sånn
Vips to the gods. Ok, så er det huden. Jeg bruker BB cream. Vi gjør sånn her, får håret litt bort. Nå har jeg blitt så vant til at jeg skal ha munnbind på meg, så... Når jeg har vært på jobb i jula og sånn her, så har jeg ikke sminket denne delen av ansiktet, nesten. Jeg skal ha munnbind på nå, men det er bare på TV nå. Vi ble fri for strøm, men jeg har tatt på BB, jeg har tatt på concealer, og jeg har pudret, bare sånn at det ikke skuffer bort. Så, hvis lyset har skiftet, så er det fordi at det har gått litt tid. Solpuder. Jeg så en video jeg la ut for sånn ett år siden, at jeg brukte dette, men at jeg ikke likte det så godt, men jeg var sånn, ja, men jeg skal nå bruke det opp allikevel. Here we are. Ett år. Jeg kommer sikkert til å ha det her i ett år til. Da hadde jeg ikke forundret meg. Contour den her 5-headen her. Sånn. Så er det blush. Igjen, denne blushen kommer nok aldri til å bli tom. Jo da, det går nedover, men... Veldig sent. Så jeg hadde en periode i sommer og i høst der jeg brukte veldig mye blush. Jeg er litt over den delen av livet. Jeg må ha pittelitt på nesen bare for å se litt fløsk ut. Jeg skal ordne brynene litt. Først litt. Og her ble mine kortet ble fullt, sånn at jeg trodde jeg filmet alt, men jeg ser nå at jeg gjorde ikke det. Men det eneste dere ikke har sett er at jeg tok på lip liner og lip gloss. Og det tror jeg var det eneste, så sorry about that. Noen dager hater jeg å ha så langt hår, men når jeg ordnet det, så elsker jeg det. Og det var skikkelig fint også med å være så bleik. Så det er jeg fornøyd med. Jeg kan bare se uten briller nå. Hvis noen ser en vinduet mitt ned, så ser de meg. Men altså, jeg bor i Oslo. Folk er noe vant til sånn her. Så jeg føler meg 100% freshere nå. Og det er sånn her vi skal gå inn i 2022. Og det er sånn her vi skal føle oss. Fresh and good. Så vi ses i neste video. Gjerne gi den her en tommel opp og følg med hvis du ikke gjør det enda. Snart er det bursdag, så jeg kommer sikkert til å filme på bursdagen min. Fordi jeg blir 30 år. Jeg blir 30 år. Ok, så... Hvis dere ikke vet hva dere skal gi meg i bursdagsgave, så er en ny abonnent... Noe jeg blir veldig glad for. Nå skal jeg slutte å se på meg selv i viewfinder. Og vi ses.